sammen. Da det min oppgave å ønske velkommen til Dyreetikkonferansen 2014. Jeg heter Kristian Mjørkdal, og jeg er medlem i Rådet for dyreetikk, som er en av arrangørene. Jeg skal si noen ord, tenkte jeg, bare for å innlede om dyreetikk. Fordi dette er jo slo meg da jeg gikk rundt her oppe. Dette må jo være den aller største ansamlingen mennesker, kanskje den største messa eller konferansen i hvert fall i Norge, som har med dyr å gjøre. Men så er spørsmålet egentlig, er det sånn man oppfatter det? Handler denne messa her, Nordfishing, handler det om dyr? Det er på en måte spørsmålet vi skal stille her i dag. For dyreetikk, som vi holder på med i rådet, og som denne konferansen forsøker å ta opp hvert år, og som det har gjort de 2 siste årene, det er det mange som synes er noe litt rart nå. Det var en som spurte meg en gang, dyreetikk, handler det om sånn bønder som gjør noe de ikke burde ha gjort med sauene sine og sånn, etter at, ja. Og det er ikke først og fremst det handler om, naturligvis, men det er et uttrykk for at mange synes ordet og det det handler om, når man snakker om dyreetikk, er noe litt rart. Men så er det ikke så rart heller, fordi det finnes jo i loven om dyrevelferd til ganske bestemte forordninger om hva vi har lov til å gjøre med dyr. Det står der blant annet at dyr har egenverdi. Det står at dyr kan lide, det står at vi skal ta hensyn til dyrs lidelse, og at vi skal ta hensyn til dyrs atferdsspesifikke behov. Og da den loven ble til, så kom dette poenget inn, i hvert fall sånn jeg har forstått gangen i det, kom dette poenget om at dyr har egenverdi inn delvis basert på en del undersøkelser som var gjort av hva nordmenn mente om dyrs rettigheter og så videre. Og det var overraskende mange, altså et flertall av nordmenn som kunne si ja på at dyr har rettigheter, og at dyr har egenverdi. Veldig mange nordmenn kunne si at de faktisk mente det. Og så er spørsmålet her i dag, er fisk også dyr? Så alle de tingene vi etter hvert mener både i lov og i allmenne oppfatninger at gjelder for dyr, og som da regulerer vår, altså menneskers atferd overfor dyr, er det noe som også gjelder for forholdet mellom mennesker og fisk. Så må vi snakke om fiskeetikk, eller skal vi faktisk ikke snakke om fiskeetikk, skal vi bare forstå hvordan vi behandler dyr som en del av et større bilde, en større dyreetikk. Det er den aller sånn videste rammen rundt det vi skal snakke om i dag. Det vi har lyst til å fokusere litt mer spesielt, er det at det i løpet av de siste årene har kommet ny forskning som ganske unisont, ikke helt unisont, for det er forskningen veldig sjelden, men ganske unisont peker i retning av at fisk kan føle smerte. Som kanskje ikke er helt lik den pattedyr og mennesker føler, men at de kan føle smerte. Og at mange av de hensynene vi da føler er ganske naturlig etter hvert å ta for andre dyr, også må gjelde for fisk. Dette anerkjenner vi også på mange måter. I dyrevelferdsloven så heter det at fisk er omfattet av det som står der. Vi anerkjenner også rent praktisk i stor grad overfor oppdrettsnæring, og på en del andre måter. Men så er det mange andre områder, mange andre måter å behandle fisk på, hvor det ser ut til at vi ikke tar hensyn til fisks velferd på samme måte. Så disse ulike standardene, det som i hvert fall kan se ut som ulike standarder, er en del av det vi har lyst til å ta opp her i dag. Dyreetikkonferansen har, som jeg sa, gått over 3 år. Dette er 3. gang. Vi har holdt i Oslo 2 år med ganske stort hell. Men nå bestemte vi oss for at vi ville ut i verden, og det var kanskje et ledd i å liksom realitetsorientere oss litt grann. Komme oss ut og møte andre folk enn vi møter på Litteraturhuset i Oslo. Og det håper vi virkelig at vi kan gjøre her i dag. Vi håper at dere vil bidra til just inntrykk om at dere deltar utover i løpet av dagen. Vi skal ha noen innledninger først, 3 stykker. Det er først Tore Kristiansen, som er leder for faggruppe dyrevelferd ved Havforskningsinstituttet. Så er det Henrik Stenvik, som er direktør for helse og kvalitet ved Fiskeri- og havbruksnæringens landsforening. Og Susanna Lybæk, som er vitenskapelig rådgiver i Dyrevelferdsalliansen. Deretter blir en liten pause, som dere ser her. Og så inngår disse med Aud Skurland i et panel etter pausen. Og som dere ser, i hvert fall er det vår ambisjon hvert år å prøve å
lage en så sammensatt som mulig gruppe av innledere og panelister. Det er ikke alltid like lett, for det er mye praktiske ting som kommer inn i bildet. Men vi har i alle fall forsøkt. Poenget er at vi skal forsøke å samle folk fra ulike sektorer og med ulike interesser i en felles samtale i den grad det lar seg gjøre. Det er ambisjonen vår her. Det at vi er sammensatt ser man også på arrangørene. De 4 aktørene som står bak konferansen er Rådet for dyreetikk, synes jeg selv er en ganske sammensatt enhet, Senter for utvikling og miljø, Minding Animals Norge og NMBU, Norsk miljø- og biovitenskapelig universitet. Da, før vi begynner med innledningene, så har vi en video vi skal vise, som også har blitt en liten tradisjon hos oss. Det er Jonathan Balcombe, som har en hilsen til oss. Han er etolog og Chair of Animal Studies ved Humane Society University. Og grunnen til at han er valgt ut, er at han er et fagmenneske naturligvis, men at han også nå skriver på en bok om fiskens indre liv. Så da kan vi kjøre det. Hello, my name is Jonathan Balcombe. I'm the Director for Animal Sentience with the Humane Society Institute for Science and Policy here in Washington, D.C. I'm making this tape from my home, and I'm really delighted and honored to be invited to send you an introduction to the conference, a welcome to the conference, the Norwegian Animal Ethics Conference, which is focused on fish welfare. I think it's a very timely topic. We need to have a focus on fish welfare today. First, a little bit more about me. I'm an ethologist, someone who studies animal behavior. Probably most of you know that, what that is. Although most people in society do not yet know what ethology is, and it's certainly something that I'd like to see become more of a household term. And I've written a number of books over the years about animals' inner lives, if you like, which is something that science has mostly ignored until quite recently. My first popular book was called Pleasurable Kingdom, Animals and the Nature of Feeling Good, and that was really the first book to explore animals' capacity to feel pleasure. There's been a lot on animals' capacity to feel pain. It's a very important subject, and obviously very relevant to what you'll be discussing at this conference that you're at in Norway. But also we need to look at the other side of the coin, animals' capacity to have good feelings. And there's some good science now being done on that, and I'm very encouraged by that. I also wrote a book called Second Nature, The Inner Lives of Animals, and the title is fairly self-explanatory, a book really bringing to light some of the mostly recent, exciting revelations about the capacities for animals to feel things like pleasure, but also cognition and emotion and social behavior and communication. These are all subjects that I think allow us to look through the window into animals' inner lives. It's obviously challenging to know how animals experience the world, but it's not something we just have to give up on, which is what behaviorism did for much of the 20th century. We can actually find clever methods to probe animals' inner lives and to see how they may be experiencing the world. And of course we have a species that we can use as sort of a template, and that's the human species, our own species. The other book I just wanted to mention, well, 2 books actually. One is The Exultant Ark, a pictorial tour of animal pleasure that came out in 2011. And I always felt that animal pleasure was a subject that really lent itself very well to a visual treatment. So that book it has text, but it's mainly meant to be a book that shows what animals are like when you see them in a pleasurable context, such as socializing, playing, finding food, having sexual interactions, companionship, and things like that. The other book I do want to mention, which is probably partly why I'm speaking to you today, is that I've been researching the inner lives of fishes. I'm working on a book that is probably going to be titled Minding Nemo, The Inner Lives of Fishes. And I'm working on that book because the time is right, really, to take a close look at fishes and how they are experiencing their worlds. The science recently of fish's capacity to feel pain has really advanced. In fact, most of these, I think the most important studies have been done on trout, which are really the same group of fishes as salmon. And I know that Norway is a very important player in the salmon fishing industry. So it's particularly appropriate, I think, to be having your meeting in Norway, given that the most, I think, revealing studies of animals' capacity to feel pain and experience pain, and not merely to just register a noxious stimulus, have been done on that very species, the salmon, the trout, that group of fishes, the salmonids.
And I won't go into any details now about what those studies revealed, except to say that both the anatomy and the behavior of these fishes under situations of what should be a painful stimulus are consistent with what we would expect if that animal can feel and experience pain. And there are still some scientists who will deny that fishes can feel pain, but I really think the science really is quite clearly supportive of that now. The one other thing, well, I guess I would just say just to give a couple of examples of what science is now revealing about fishes' inner lives. It's a very exciting time to be an ethologist because science is asking questions about animals' inner lives that it wasn't asking for much of certainly the first half of the 20th century. We had an exciting time during the 19th century, the latter 19th century, with Darwin's work and George Romani's and others who were very interested in studying animals' inner lives, and there was no taboo on the question of animal emotions. And then science kind of went to sleep on those questions. Science was very active in the first half of the 20th century, but not about asking about animals' cognition and animals' capacity to feel. And that's changed in the last 30, 40 years. So it's an exciting time. Just to give you a few examples of recent studies, well, some not so recent, but certainly studies done in the last few decades on fishes. One of the older ones was done to show a remarkable memory capacity in a little shore-living fish called the frofin goby. They live in tidal zones, and at low tide they hang out in rock pools, but at high tide they swim over, and they're known to be able to jump from one pool to another. How do they do that at low tide? If they're threatened, say, by a bird or something, they want to move from one tide pool to a bigger one. They can do it accurately, and a scientist named Lester Aronson asked how can they do this, and found that with captive experiments that these fishes actually memorize the topography of the reef, the tidal zone, when they're swimming over it at high tide, and then when the tide goes down, they're in these pockets of water, these little pools, and they have this capacity to translate their vertical memory, their aerial view, into a horizontal view, and to remember which way to jump and how far. So they avoid making a leap of faith, if you like, by having that mental capacity. A really interesting study out of the University of Lisbon on surgeonfish found that fishes who had been stressed, they'd been subjected to experimental stress, this was a captive study, they spent more time next to a mechanical wand that would gently stroke their skin. So this is sort of like a massage, presumably it feels good, and it has a relaxing effect on them. I think that's a really compelling and very interesting study. Just a note about the social abilities of fishes. There's been no study yet on social behavior in fishes that has failed to find individual recognition among those fish. So fishes know each other as individuals. And that will be a critical point that I will try to make in my book, Finding Nemo. A really central thrust is that we don't just look at fishes as members of populations, sort of a more conservationist type view, but rather we look at them as individuals. And it's individuals who can suffer, individuals who feel pain, individuals who can feel pleasure. And so it's important to have a conservationist view, of course, but we must also look at fishes as individuals, and I think the science really supports that. The last thing I want to say before I finish and let you get on with your meeting is just to let you know that with my job at the Humane Society Institute for Science and Policy, I am developing with some colleagues a new journal called the Journal of Animal Sentience. It's time we had a journal dedicated to this issue of animals' capacity to feel, and it will be a peer-reviewed, fully online, open-access journal, sort of like PLOS ONE. We have our chief editor will be Stephen Harnad, who founded and for 25 years was the chief editor of the very influential journal Behavioral and Brain Sciences, so we're delighted to have him on board. And I hope that you will think about that journal once it comes out, which will be in the next few months. We're just putting it together now, but I hope you'll think about perhaps submitting some science and papers to manuscripts to that journal and help us get the word out about that journal. All right, enough about me and my work, and it's now time for you to focus on your important work, and I hope you have a really productive day, and I'm delighted that you are meeting and having this discussion. It's so timely, it's so very important. Fishes must be on the scientific and ethical agenda, and so fish welfare the time is right to be discussing that. Thanks very much for your time, and have a great day. Da det klart for vår første propre innledning, og det Tore Kristiansen, som leder for faggruppe dyrevelferd ved Havforskningsinstituttet.
Han har et litt foredrag som heter «Bør fiskerne bry seg om fiskens velferd?» Vær så god, Tore. Konferansen har tittelen Fiskelykke. Så jeg tenkte jeg skulle google og se hva jeg fikk opp av bilder når jeg googlet Fiskelykke. Det kom opp masse sånne bilder som her. Så det er ikke tvil om at vi blir lykkelige av å fiske. Så mennesket er et rådyr, det er ikke tvil om, og enkelte betaler tusenvis for å fiske, og blir veldig lykkelig av det. Og det som er spesielt i fiske, eller også i jakt, at vi slår på noe som heter jegerufølsomheten, som Dyreetikkonferansen kaller det. Så vi er veldig lykkelige, men vi tenker ikke på fisken, hvordan den har det. Så på de fleste av de bildene du så i stad, så er det en sånn halvdød fisk som er utmattet og er i ferd med å dø, og har det sannsynligvis ikke så bra. Men jeg har også sett på en del videoer fra fiskerier, og for oss ligger ute på YouTube, offentlig for alle å se. Men det sier at vi bryr oss ikke om fisken. Vi ser ikke på den som et levende vesen, på en måte. Det er sånn, man ser det eller potet eller et eller annet sånt. Så det er litt spesielt for fisk, for alle andre dyr. Så den definisjonen av dyrevelferd som jeg liker å bruke, det er dyrets opplevelse av sin egen livssituasjon, altså hvordan fisken har det. Det er derfor vi snakker om dyrevelferd, at vi er bekymret for at det skal ha det ondt, eller lide, eller vil helst ha det bra. Det er derfor vi har hele begrepet. Men altså, i loven om dyrevelferd så er jo det anerkjent at dyr har egen verdi, uavhengig av nytteverdien. Det skal behandles godt og beskyttes mot fare for unødige påkjenninger av belastninger. I paragraf 20 om jakt, fangst og fiske så står det at jakt, fangst og fiske skal utøves på en dyrevelferdsmessig forsvarlig måte. Og det er også sånn som når fiske så er det litt på vent da, for det står en liten sidekommentar der når kongen kan i utfylling av første ledd gi nærmere forskrifter om jakt, fangst og fiske viltlevende dyr. Så for fangst av villfisk så har vi fortsatt ingen dyrevelferdsforskrifter. Så en påstand her da, så hvis fisk kan lide da, og det er, som er for vidt anerkjent i dyrevelferdsloven, så er da fiskeriet et stort dyrevelferdsproblem. Og noe, for eksempel om forsøksdyr, da, så regner et omfang av en dyrevelferdstruende sak, antall dyr vi bruker ganger varigheten av forsøket og alvorlighetsgraden av lidelsen. Hvis du bruker den samme regneregelen på fiskeriet, så er det 1-3000 milliarder fisk som landes i verden i året. Og det er milliarder som også skades eller kastes ut i fiskeriet. Så omfanget i hvert fall, eller antallet i hvert fall enormt. Varigheten er relativt kort, for sammenlignet med oppdrett selvfølgelig. Det er snakk om dager eller timer eller minutter som fiske pågår. Men det som du ser generelt er at fangst- og avlivningsmetoder tar overhodet ikke hensyn til fiskevelferd. Vi har ikke tradisjon på det. Det er ikke en sak som har vært brukt opp gjennom årene. Så som Jonathan Belkom sa i stad, så er det gjort ganske masse forskning og skrevet en rekke bøker og artikler om fisk kan føle smerte, om det er bevisst og så videre, de siste 10 årene. Så de aller fleste mener det at fisk er bevissthet og kan føle smerte og frykt og ubehag. En gruppe med James Rose og venner, kan du si, de mener ikke det. De mener at fisk må ha dyr må ha en hjernebark, og den smertereaksjonen fisk har, det er bare reflekser. Men det argumentet er ikke så veldig godt, for da er det nærmest bare mennesker og aper igjen som kan føle smerte, og i hvert fall ikke fugler og fisk og sånne ting. Og det stemmer heller ikke så godt med de indikatorene du har på smerte som du finner hos fisk. Så Linsneden, som en av de som jobber mest med smerte hos fisk, skrev en review-artikkel som er referert nederst der, som det går gjennom 6 kriterier for smerteoppfattelse, som
I forhold til alle dyr. Og det står I boka til Victoria Braithwaite, The Fish Feed Pain, så det vel dokumentert gått gjennom både studier og data om dette temaet. Så fisk har en rekke typer smertereseptorer, både mekaniske og varme og andre, som I huden og som de fleste dyr har. Og det har forbindelser til hjernen som kan integrere det her I hjernen. Også reseptorer for opioider og neurotransmittere som smertestillende, og så denne substans P som er smerteskapende, kanskje. Og fisk får også reduserte effekter av smerteskapende hendelser og gir det smertestillende midler. Og der kan lære raskt unnvike smerteskapende stimuli. Så jeg forstår det som hele poenget med å føle smerte, at du skal unnvike smerteskapende stimuli og holde det unna ting som skader. Og fisk har langvarige endringer I atferd etter å bli utsatt for potensielt smerteskapende hendelser. Så I hvert fall til min mening så det altså tyder på at fisk kan føle smerte og ubehag og kan lære av det. Eller et eksempel på type sånne nociceptorer som det blir kallet, eller smertereseptorer, som både mekaniske og temperaturfølsomme, som dyrsnedler funnet på regnbuerett og steder å finne dem. Hvis du tenker å se på fjesing for eksempel, så jo det kanskje et dyr som har den mest smertefulle gift av folk som har stukket på det her, det verste det har opplevd. Men fjesing jo ikke, den giften for fjesing jo ikke oppfunnet for at mennesker skal stikke på den. Stikke på den, det jo selvfølgelig for at fisk skal holdes unna. Så det antar at den fisken som stikker på den fjesing også får det opp. Og så det helt vanlig naturlig at fisk har pigger, eller dyr har pigger for å unngå å bli spist. Og gjort en enorm mengde studier av predatorunvikelse som viser at fisk lett å holdes unna smerteskapende predatorer. Fisk har også veldig gode læringsevner, som oppsummert I den boka der. Den en syk bok med masse informasjon. En annen avansert sanseapparat mer avansert enn et menneske. Så kan for eksempel se UV-lys, magnetisk følsomhet og sidelinjesystemet og synet på hele mennesket. Veldig lav frekvent hørsel, så veldig rik sanseapparat. Vi har gjort mange forsøk med klassisk betingning og operant betingning hos fisk. Langtidshukommelse, mine egne forsøk har vist at en torsk I hvert fall kan høre, eller lære, eller huske ting I over 3 måneder. Jeg har ikke testet det lenger, men andre karpe kan huske flere år. Men det rommelig læring og mentale kart, som man nevnte fra dette møtet med forrige foredrag. Sosiallæring til å lære av hverandre, til å gjenkjenne hverandre, til å bruke redskap. Vi kan samarbeide, og også viste det ny artikkel I publisert nå, at det innovativ atferd. Altså totalt det sterke indikasjoner på bevissthet. Og riktig nok mer enn 30 000 fiskarter som finnes da, og veldig få av det undersøkt, så bruker året fisk, sånn som det kanskje litt grovt, men I hvert fall veldig avanserte dyr. Litt å summere opp da, så fisk, man blir bekymret om hvordan fisken har det, og det stor grad vitenskapelig aksept for at fisk I stand til å føle smertefrikt, ubehag og også positiv følelse. Og det en bekymring for fiskevelferd I oppdrett og fiskeri. I oppdrett det sykdom og parasittproblemer og skader og sånne ting, men I fiskeri det selve fangsten som Og lovverket anerkjenner dette her, både I Norge og I EU. Så Dyrevernalliansen nettopp ute med på nettet med regjeringen å ta fiskevelferd på alvor, og da det oppdrettsnæringen det bekymret for. I England det en organisasjon som heter Fish.org, som skrev en svær rapport på velferd til villfanget fisk. Men det også store
forskjeller. Det var sånn Fiskesiden.no som en blogg som ligger på nettet. Der det overhodet ikke tanke på fiskens velferd, det mer begeistring for å få fisk. Mens den Animal Aid Org, den mer veganere som mener alt med fiske grusomme greier. Så det absolutt ingen enighet blant folk hvordan du skal slå på fisk. Vi ser litt på de ulike redskaper vi bruker til fiske i dag, så den som tar flest fisk vel ringnot. Det var pelagisk fisk, sånn som sild, lodde, makrell og i Peru da, ansjos som den fisken, eller peruansk ansjosen som den fisken, som vi tatt mest av i antall. Det forholdsvis raskt og skånsomt redskap før fisken trenges, og det går forholdsvis fort. Men i trengingsperioden så det jo stress og frykt og panikk og skjelltap og skade. Og forsøk av forskningsinstituttet gjort viser at fisk som slippes da, det dør stort sett hvis du slipper en sånn fangst som du ser her. Så det er viktig da hvis du skal prøve at vi ikke trenger fisken for mye. Og det er ingen direkte avliving av fisken, den bomba som går i tanker og dør trolig av oksygenmangel. Jeg tror det jo sånne redskap som du ser der, svære lodposer som slepes langs bunnen, eller også pelagisk kan det gjøre. Og fisk blir jaget til det gir opp og svømmer inn i den, ender opp i den posen bakerst. Så derfor kan fisken bli klemt og kveles. Men de fleste lever når det kommer om på overflaten. Når du hever fisk, det gjelder jo alle redskap, så vil trykkredusjon gjøre at svømmeblære utvides og gass i øya og så videre. Det får sånn kallet bare og traume. Så det som typisk for trål er at du får veldig masse fisk kan gjøre, og ser seg selv at du greier ikke å avlive og bløgge den fisken når den kommer opp på dekk. Altså det med uønsket bifangst og bunneødeleggelse er det en problemstilling med trål. For garnfiske så er det jo torsk, ris og sei og drøyfrag og sånne arter vi bruker den i Norge, mye torskfiske. Og det er jo fisken som alle vet settes fast når det prøver å svømme gjennom garnet. Og det er vanligvis å stå i garnet over natta, men det kan også stå flere døgn, sånn som drøyfragfiske i Nordsjøen. Det er milevis lange garn som står der. Og fisken blir gjeldelokka klemmer sammen, kutt og klemskade, gjeldeavskrapning, altså. Og en del fisk dør i garna og blir spist av åtseldyr og så videre. Og så her er det uønsket bifangst, og vi har også problemer med det kallet ghost fishing, at fiskene mister garna mens bare fisker over lengre tid. Så Fiskelykke har vært årlige tokt der de prøver å få til en garna. Linefiske er jo relativt kortvarig, men der er det tusenvis av angler kan være, som etter de store autolinebåtene. Så egnet angler der fisken biter på og sitter fast og blir dratt opp. Så her er det relativt raskt, og kanskje det er kanskje fælt å få den kroken i munnen, men det gir tvert opp å protestere, bortsett fra når jeg drar det opp. Men det er relativt brutal behandling når det tas opp. Kroken bare rives ut av munnen på deg, og det klepper som bor og blir slengt ut omkring i binga. Men også her har du det med bare traume. Uønsket bifangst er også et problem der, men kanskje ikke så mye i Norge som i tropiske strøk. Sammenlignet det med slakting av oppdrettsfisk, så er det på en måte en helt annen verden, på en måte. Der har du veldig strenge reguleringer, både for bedøving og avliving. Og du skal håndtere fisken skånsomt, og du skal bedøve den i løpet av veldig kort tid, av sekunder, og den skal avlives før den våkner opp igjen med utblødning. Så det utvikler elektrobedøver eller slagmaskiner og sånne ting som gjør det der. Og er relativt vellykket, selv om det ikke er 100% i det her heller. Og det er også laget prøvd med slakterskip som slakter direkte fra meg, så
Så forskjellen på det her og fiskeri jo ikke så stor egentlig, for du kan se på hver fiskebåt som en fiskeslakteri, egentlig, det det er. Så der drar vi på sjøen og slakter fisk. Og da det ikke unaturlig å tenke at slakteforskriften for oppdrett burde prøve eller slakteforskriften for fiskeri burde nærme seg oppdrett. Og delvis jo teknologien på plass, men selvfølgelig må mye nytt på plass skal det går bra. Så, det jo en sammenheng mellom velferd og kvalitet. Altså. Nå det et oppslag som nasjonen i fjor, da, men torskeprisene var fortsatt dårlig i år også. Og problemet her i torskenæringen er at fiskerne får kanskje 10 kroner kiloen og 12 nå i fjor. Og det tar opp alt for mye fisk på land på en gang, og kvaliteten blir til dels redusert på grunn av både dårlig velferd og dårlig teknologi. Så i FIMA og også delvis Havforskningsinstituttet har jobbet med det man kaller fangstbasert akvakultur. Der vi skal holde fisken i live, der må det selvfølgelig være mye mer skånsomme fisken skal leve fortsatt. Og der det utviklet ulike teknologier som gir mer skånsom fangst av håndtering av fisk. Det en håndbok der for eksempel, som gitt ut av i fjor av Bjørnar Isaksen og Kjell Midtling. Det har også vist i en rekke artikler både for oppdrettsfisk og villfisk at kvaliteten blir bedre hvis du unngår å stresse fisken masse, og at lagringstiden bare negativ. Det et nytt prosjekt som pågår nå, som reklamert for her på Nesten, og der pumper fisken direkte fra trålposen før den blir tatt ombord, sånn at fisken ligger i sjøen og ikke blir klemt sammen oppe på dekk. Og det viser veldig høy overlevelse, og ved lagre fisken da i 6 timer i tank i båten, så kan du produsere fisk av linekvalitet. Så jeg har stor tro på at teknologien kan løse mange av disse velferdsproblemene. Du har jo ringnotbåter som har fileteret sild, for eksempel. Der kan filetere 15 sild i sekundet. Så at det ikke da skal greie å ta fisken og avlive på en skikkelig måte, det bør være en overkommelig oppgave. Vi har også et selskap som heter Scantrol, som vi jobber med i en sånn SFI som heter CRISP, som utvikler en sånn kamerasystem nede i tråden, som et bilde av fisken og lengdemåler den. Og det er integrert med ekkolodd og greier, så det kan se på en sånn plott hvor fisken er fanget, og hvor store mange som går inn i tråden hver sekund. Du kan tenke deg at du kan lage systemer som sorterer ut fisken, og tar de fiskene du vil ha, og slipper fri der du ikke vil ha. I Australia har det også nå begynt å komme retningslinjer for kommersiell fangst, guidelines. Så Rådet for dyreetikk vil nå komme med en uttalelse om velferd i fiskeri, så vi kommer med en del anbefalinger. Så det generelle rådet vi vil gi der at fangsttiden bør kortes ned, og særlig den delen av fangstperioden som fisken opplever høy grad av stress, frykt eller smerte. Altså, mer skånsom håndtering av minst mulig skader i fangstperioden, inkludert i landing. Hurtig bedøve med elektrisitetsslag eller andre metoder fullt av avdeling og utbredning, som forholdet i oppdrettsnæringen. Minst mulig uønsket bifangst, og fisk som da går i kontakt med redskapen, men som ikke blir fanget eller sluppet fri, eller bare går gjennom masken, der man ikke være skadet eller utsmattet, så man ikke er i stand til å overleve etterpå. Så det er jo problemstillinger som også blir jobbet med sånn i ressurssammenheng i dag. Det spesielle rådet vi vil gi er at aktuelle forsknings- og forvaltningsinstitusjoner innkaller læringsorganisasjoner til dialogmøter for å kartlegge virkelighetsoppfatninger hos ulike aktører. Og
forbedringspotensialet på kort og lang sikt. Så praktiske og økonomiske konsekvenser utredes. Vi har sammenfallet at Nærings- og Fiskeridepartementet vil nedsette et tverrfaglig arbeidsgruppe som utarbeider en handlingsplan for forbedring av fiskevelferden i kommersielle fiskerier basert på dagens kunnskap og økonomisk karriere. At behov for ny kunnskap kartlegges og Forskningsrådet involveres. Her kunne vi også kanskje tatt med FHF. Ok. Ja, hvis vi ser fisken opplever smerte og lidelse og ubehag, vil det være slitt på Fiskelykke. Så vi hadde også fangstmenn som dro til Kanada og for å fange rev og store fangst av pattedyr eller rev og ulv og sånne ting. Det var vi veldig stolt av, Helge Ingstad og alle der. Og hvis vi bruker samme metodene som Helge Ingstad brukte, så kommer vi på forsiden av en avis. Så hva som normalt, det endrer seg veldig over tid. Altså og det, fordi om de metodene her er blitt forbudt, så er det ikke slutt på jakt. Altså det har bare blitt mer bevissthet rundt dyrevelferd i jakt, og vi har jegerprøven og metodikken rett og slett tar hensyn til velferd i jakt. Så jeg tror fortsatt at selv om vi tar hensyn til fiskevelferd, så er det også rom for fiskelykke fortsatt. Og vi er som sagt rovdyr som liker å fiske, og det vil vi fortsette med. Men vi må ta hensyn til at fisk er dyr, og det opplever frykt som fiskene gjør. Og samme som andre dyr, så må vi tenke på at det er dyr som har en opplevelse av tilværelse. Men konklusjonen er da selvfølgelig at fiskerne bør bry seg mer om fiskens velferd. Takk.